Tore Myklebustad. Vi har et familierederi som heter Myklebustad. Og vi driver selvlåsere, offshorebåter og containerfilere. Og vi har seks sånne her med gravemaskiner. Det har gått egentlig ganske fint. Det har gått masse timer med denne maskinen. Det er imponerende. 35 000. Det er bra. Det som går mest timer i året, det fungerer best. I dette tilfellet her så tenkte jeg at vi kjøpte denne båten her, så nå skal vi bygge opp til selvlåsere. Så vil jeg ha en bakrabber. Jeg har lyst til å ha en sånn. For det er en god maskin. Fungerer jo. Jeg er fornøyd med Hitachi, altså. For motorene i enkelte, de går bare 7-10 000 timer. Hitachi er den både går. Båten skal gå, og denne gravmaskinen er like viktig som hovedmotoren. Når jeg stopper den, så stopper alt. Nei, men i sum, så synes jeg den er bra service. Derfor så er det, vi er avhengig av å ha service. Det ikke hjelper bare å kjøpe en maskin, og så får vi ingen hjelp. Sant? Nei, en sånn gravmaskin må bare gå.